Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Call of Duty Modern Warfare 3 campaign modus. La oss fortsette. Skal vi infiltrere en ubåt, og så skal vi inn der og bruke våpen av Deces mot de en da. For de har en del kraftige våpen på den ubåten, så ja. Det blir kult. Se her, ja. Da er vi i en tunnel. Er det en tunnel som har blitt oversvømt eller sånt nå, eller? Hvordan er det du går ned, ja? Vi skal bare svinge frem og tilbake. Ja, nå går jeg bare fremover her, men hvordan faen er det du går ned da? Nei, jeg er i taket. Jeg må kanskje bare sikte. Jeg må kanskje bare gjøre det. Åh! Jeg treffer så mye, ass. SEAL-team should be up ahead. I see them. Sub's on the move. Intercept window is closing fast. Roger that. Lead the way. Hva faen, nå går du kjapt her. Åh! Watch your sonar. Russians are laying mines. Eyes on your sonar. Mine. Keep it steady. Åh, ok. Holy shit. Shit. Oh my. Holy shit. Ja. Gi! Åh! Shit, de beveger seg, ass! Åh, hva skjer? Jeg får ikke bevege meg. Åh, vi venter. Ok. Nå begynte jeg faen meg lurer, jeg kunne ikke bevege meg. Oi. Åh, fuck! Åh, dæven, det var nærme. Holy shit. Og der var det merket et eller annet bakpå der, så det er der vi skal inn. Frost heter jeg, ja. Jeg har fått med det nå. Jeg skal plante. Ja, greit.
Jeg skjønner ikke hvorfor ikke jeg kan ha... Vent da, der ja. Nei, jeg må ha våpen mitt. Vi har pistoler også da. Hvorfor kan jeg ikke ha tre våpen da? Sitt opp, bitch. Njet! Åh! Detroit. Åh! Oh. I got you. Han hadde hagle. Her var det masse folk. Du tok han, ja. Det er bra. Au. Pusher som bare faen vi. Men det er nok av russere her, for å si det sånn. Yikes! Ah, flytta da! Prøvde jeg å komme meg inn bak deg, men så står du faen meg i veien. Jeez. Okay, let's go. Jeg regner med at det er et sånt, ja, det er et sånt øyeblikk som det er. Slow motion. Slow motion. Get on the console. Okay. 3, 2, 1, turn. Overlord, missiles armed and launching. Roger, SEAL team is in position for exfil. No, no. Oh shit. Eh. Let's get the fuck out of here. Okay. Holy shit. Oh, nei! Daven. Der kaos, ass. Oh! Mines. Her blir vi bare kastet rett inn i oss. Roger, Middle 01. Missile strikes confirmed on multiple Russian hard targets in your AO. All primary
Daven, det var... Ja, vi klarte det da. Wet work. We are no longer on the defensive. I repeat, consolidate and counterattack. This is ODA Foxtrot. The Russians are disengaging. We got them on their heels. Beyond the jagged edges of war, there were still Russians who rejected Makarov's lunacy. Men willing to stand against the tide. Price, we've got vital signs, but they're weak. Soap won't last without proper attention. He's a hard bastard. Trust me, he'll make it. We're picking up inbound signatures. We've got company. It's Makarov. He's tying up loose ends. Who's your best man? Yuri, ex-Spitznaz. Only man I know who hates Makarov more than you. Get him. They'll use the ridgeline for cover and fly in from the south. How do you know? It's what I'd do. Ja, det er greit å kanskje unnmute meg selv da. Jeg tenkte vi tar avslutter det her. På grunn av jeg tenker å prøve å dele opp disse videoene litt annerledes. Litt med tanke på hvert oppdrag, at jeg deler opp videoer per oppdrag, så får vi se hvordan det går. Så vi tar avslutter her. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Call of Duty Modern Warfare 3 campaign-videoer på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen utrolig mye er hvis dere abonnerer. Gjerne også, ja gjerne gjør det, det setter jeg veldig pris på. For på den måten kan jeg se dere i neste video / livestream. Tusen takk for at dere så på, vi prates i neste video. Ha det bra.